noe gale med han, eller? Nei da, Renate, men du skjønner det at nå når Wenche og jeg skal reise 14 dager til Kreta... Seriøst! Det var jo noe sånn at varmeflasken hennes hadde punktert. Du til Kreta, hvorfor det? Nei, for det var ikke flere billetter igjen til Førde. Med vår versjon så er jo vektleggingen går mye mer på det, altså det menneskelige, det å ville leve et annet liv enn det man faktisk gjør, og våge det og ta sjansen på å bryte ut av det der traurige mønsteret som man kan gå tusselig. Og der sto jeg, da det plutselig gikk opp for meg hva hun egentlig hadde sagt. Hun trodde at gamle moderen skal med klubb 66 på 14 dagers geriatrisk grafs i Grekenland. Hun trodde at der nede står de linet opp på flyplassen. Gudene Fallos mot Hades. Stykket står stødig som bare det. Det er et eventyr som er liksom som lar seg, som jeg tenker er et eventyr som lar seg fortelle igjen og igjen. Ja, jeg blir altså så forbannet.